Du, jeg ble ringt opp fra operan, og de har lyst til å ha med på prøvespill foran Tine til Inge Helseth. Ja, men jeg tar ikke fly. Et prinsipp er et prinsipp. Vem du ser, jeg fikser det. Hvor du skal henne? Jeg skal til Oslo. Skal du hike hele veien? Ja. Jeg hadde aldri tillatt at jentungen min hadde gjort. Jeg kan la være å fly, og da må jeg la være å fly. Da må jeg bare... Ja, offre mitt, liksom. Går det greit som jeg spiller litt nå? Ja, men spill på typen, du.